To siste timer igjen. Og den siste, siste timen er en oppsummering hvor alle kommer til å være. For da skal jeg oppsummere pensum. Så da er det to ganger igjen etter den. Da går jeg til den neste figuren. Eller tabellen. Det er når vi beregner avgiftsrelevante marginale kostnader knyttet til bilbruk, så gjør vi hvert år og har en lang tradisjon for å prøve å beregne hva er veibrukskostnadene, hva er ulykkeskostnadene, hva er miljøkostnadene, og hva er eksterne tidskostnadene. Så prøven å gjøre beregningene i kroner og øre. Og så er det ulike måter å internalisere disse kostnadene gjennom avgifter av ulike slag. Og da er bensinavgiftene den avgiften som skal romme bensin- og dieselavgiftene på vei, som skal romme veibrukskostnadene og den generelle veislitasjen, og vedlikeholdskostnadene ligger til grunn for beregning av hvem har ansvaret for slitasjen på veien, som skal dekkes gjennom kostnadsriktig prising. Og da er den nye trenden at mens privatbilen er med på å slite på asfalt i forhold til tunge kjøretøy, en faktor 1-20, tunge kjøretøy vekter 20 i forhold til lett, så er etter hvert all den øvrige veislitasjen skyldes tunge kjøretøy, og ikke lette. Så veislitasjen, den allokeres i stor grad utenom asfalt til det å være ansvaret for tunge kjøretøy. Ulykkeskostnadene, der prøver vi også å estimere kostnadskomponentene knyttet til helse, administrative kostnader, politi, ulykker med liv som går tapt, ulykker med alvorlige skader som krever produktivitetstap. Da prøver en å beregne gjennomsnittlige eksterne ulykkeskostnader, som da også deles mellom lette og tunge kjøretøy. Utslipp, som gir globale eller regionale miljøavgifter, der setter en CO2-avgift, og den settes da i henholdsvis bensin og diesel. Eksterne tidskostnader, da må du gå på den siste kolonnen, for den siste kolonnen, det er det som er kostnader som er relevante for ulike tidspunkter og bare ulike steder. Og eksterne tidskostnader, det oppstår bare i gitte perioder, på gitte steder, med kødannelse. Så den virker ikke gjennom bensinavgiften, ikke gjennom generelle bompenger. Den må spesifiseres som en egen steds- og tidsspesifikk avgift. Og så begynner øverst også veislitasje, piggdekk eller noe av det samme. Og med spesielt lav bæreevne, så er også veibrukskostnadene høye. Ulykkeskostnadene i tett trafikerte områder likeså. Og vårt system er i all hovedsak relatert til den venstre kolonnen, at vi relaterer avgiftene internalisert gjennom bensin- og dieselavgift med å regne på veibrukskostnader
ulykkeskostnader og miljøkostnader, støy og helse. Så internaliserer vi gjennom diesel- og bensinavgiftene, og da er det sånn, neste, at dersom vi ikke internaliserer, så vet alle at hvis vi ikke utøver det å forsøke å finne riktige priser, og det er det vi kaller veiprising, riktige priser er å finne de prisene som gjennom avgiftene har internalisert alle de eksterne kostnadene, og det samfunnsøkonomiske tapet av ikke å gjøre det, er trekanten i figuren. Den har vi vært innom før, og den kjenner jeg godt. Men husk at det tapet i mangel på veiprising er alltid å relatere det til denne trekanten. Den går ikke grunnet inn på nå. Så er det bare en figur til, og i læreboka så er den gjennomgått med basisår på sent 90-tall. Det er det samme perspektivet i dag. Gå til neste. Hvor alle de komponentene som står øverst blir da relatert til tunge og lette kjøretøy, så ser vi at slitasje er den svarte søylen. Den dominerer på tunge kjøretøy. Så ser vi at ulykker, som er den nest nederste, er også ganske stor del av samlet kostnader. Så marginale kostnader knyttet til trafikk er for tunge kjøretøy, mye veislitasje, for lette, relativt lite. Ulykker er mye for både tunge og lette. Og så er de andre, støy, gasser, støv og CO2, utgjør også en betydelig del av de samlet kostnadene som skal internaliseres i avgifter. Når denne ble laget for 15 år siden, så var realiteten at avgiftene da tilsvarte omtrent akkurat de kostnadene som er beregnet her, unntatt for tunge kjøretøy og busser. Sagt på en annen måte, og oppdatert til i dag, så er det akkurat det samme perspektivet, at bensin- og dieselavgifter på lette kjøretøyer i forhold til slitasje, ulykker og miljø, inklusive klima, så gjør små biler i forhold til bensin- og dieselavgifter akkurat opp for seg. Så det du betaler i avgiftene stemmer rimelig godt med de beregningene som gjøres ut ifra det samfunnsøkonomiske marginalkostnadsprinsippet, at du betaler i rimelig grad for alle de skadene du forvolder. Sagt på en annen måte, at når du da setter deg i bilen og kjører, så kan du gjøre det med rimelig god samvittighet, for du har betalt for alt gjennom bensin- og dieselavgiftene. Du har gjort opp for det. Mens tunge kjøretøy og busser ligger langt under den faktiske kostnaden, som er det de påfører det øvrige samfunnet. Den linjen er ikke trukket her, men den ligger sånn at de på langt ned dekker opp for seg med tunge kjøretøy og busser. Så hindringen for å gjøre det på tunge kjøretøyer, det er forholdet til utlandskonkurransen, hvor disse avgiftene ikke er så høye som hos oss. Mens vårt prinsipp, det er å prøve alltid å gjøre beregningene
og komme dit hen at i henhold til de beste beregningene vi kan gjøre, putte avgiftene på diesel, bensin, drivstoff av alle typer, som er sånn at alle skadeeffektene på slitasje, ulykker og miljø er ivaretatt av avgiftssystemet. På bruksavgifter. På bruksavgifter. Der er vi omtrent ferdig med tema eksterne virkninger, samferdsel. Da går vi videre og går inn i neste tema. Det var den figuren, og så den har jeg vist. Og hvis jeg skal oppsummere fort, så er eksterne køkostnader er en betydelig samfunnsøkonomisk kostnad, og først best er alltid rushtidsavgifter eller køavgifter. Det er først best. Og hvis det ikke er oppfylt at du kan prise riktig, så gjør vi det lett i second best at vi punkt 1 subsidierer kollektivtransport, punkt 2 har høye parkeringsavgifter, trekker inn antallet parkeringsplasser, punkt 3 prøver å bygge oss ut av køene ved å investere i veier, infrastruktur for å redusere køene. First best for en transportøkonom er alltid å starte med riktige priser, og så tilpasse kollektivtransport parkeringsplasspolitikk og investering i nye veier til first best perspektivet. Second best blir alltid dyrere. First best er da i denne verden knyttet til problemer med å få aksept for rushtidsavgiften. Den andre store posten, ulykkeskostnaden, er også en høy ekstern samfunnsøkonomisk kostnad, som enten veltes over i billettkostnaden, som i flysektoren. Flysektoren, så vil Avinor investere i alle ulykkesforebyggende tiltak. Alle de kostnadene finansierer Avinor ved å legge avgifter på flyselskapene. Derved finansieres alle ulykkesforebyggende tiltak på fly gjennom billettprisen. Og det samme gjelder med bilavgiftene, hvor man også forsøker å beregne skadene fra trafikk og legge avgiftene tilsvarende skadene etter ansvarsprinsippet på ulike biler. Regionale og lokale forurensninger som påvirker helse kan internaliseres ved forbud. Av og til så gjøres det ved forbud. Kineserne må gjøre det med forbud. Når bilene, når det til og med er sånn at det blir så mye sykler, at det ikke er fremkommelig, ikke sant? Da er det sånn at kinesiske byer, akkurat sånn som i dag sto om Paris, og problemen i Paris med at luftforurensningene har nådd så store høyder at du da passerer terskelverdiene, så må du begynne mye mer offensivt på å begrense bilbruk på grunn av helseeffekt når du passerer terskelverdiene. Slitasje på veiene, tunge og lette kjøretøy, og trenden er nok nå å oppjustere for tunge kjøretøy. Og i forhold til klima, så husker dere tre faglige prinsipper. Føre-var-prinsippet. Du skal sette i verk kostnadseffektive tiltak som et forsikringsprinsipp for å forebygge og begrense sannsynligheten for at store skader skal oppstå. Prinsipp nummer to. Forurenseren skal betale avgift eller kvote. Bruke markedsmekanismen. Og prinsipp nummer to, kostnadseffektive tiltak målt som pris per redusert CO2
og hvor du skal iverksette de mest kostnadseffektive først, og så skal du unngå de dyre tiltakene. Og når vi fortsetter å opprettholde veldig gunstige priser på elbiler, så er den eneste begrunnelsen for det, det er at det er en måte å utvikle markedet på, for å utvikle teknologien, sånn at når det er blitt mer effektivt å produsere elbiler, når befolkningen har lært seg til å bruke elbiler, når vi har fått mange flere ladestasjoner, for det tar lang tid, så vil det være sånn at hvis vi fortsatt håndhever det økonomene, transportøkonomene, argumenterer for kostnadsansvarsprinsippet, så skal elbilen slippe å betale CO2-kvotepris, fordi i Norge går vi på vannkraft. Den skal slippe å betale den typen miljøskadelige utslipp i sentrale områder som ikke angår elbilen, men den skal fortsette å produsere, når jeg har avgifter for partikler som slippes ut, for bruker du piggdekk, så har du partikler. Den har ikke mye støy, så den skal slippe støy, men ulykker er da prissatt på samme måte. Da går vi til neste tema. Da har jeg i dag og neste gang, selv om vi de to siste gangene også skal bruke litt tid på å regne på tavla noen eksamensoppgaver for å trene oss litt, så er denne resten av denne gang og neste gang viet nytte- og kostnadsanalyse. Hva er det for et dyr? Nytte-kostnadsanalysen er investeringsanalysen for samferdselsprosjekter. Den er forankret i velferdsteorien, sånn som vi gjennomgikk den i kapittel 4, hvor en nytte-kostnadsanalyse forsøker å kvantifisere samfunnsøkonomisk overskudd og gjennom produsentoverskudd og konsumentoverskudd. Så nytte-kostnadsanalysen er relatert til å være beregningsmodellen i forhold til velferdsteori, investeringsanalysen for samfunnsprosjekter. På samme måte som en bedrift regner på når man skal investere, fremtidig inntektsstrøm for investeringen, neddiskontere den etter inntektsstrøm til nåverdi, sammenholde det med investeringskostnader og driftskostnader, så vil den privatøkonomiske analysen være sånn at når neddiskonterte inntekter av en investering er høyere enn investeringskostnadene, hensyn tatt også til driftskostnader, så er prosjektet privatøkonomisk lønnsomt. Så er tilsvarende i samferdselssektoren en neddiskontering i hovedprinsippet av det samfunnsøkonomiske overskuddet, konsument- og produsentoverskudd, og når det samlede overskuddet, nederskontert, er større enn investeringene, så er det kriteriet på at et samfunnsprosjekt er samfunnsøkonomisk lønnsomt. Hensikten med en samfunnsøkonomisk lønnsomhetsanalyse er å kunne prioritere mellom gode og dårlige prosjekter. De som kommer godt ut, fordi at nyttegevinsten er høye, skal da utifra rankeringskriteriet være de som blir realisert først,
når du er lønnsom, og foran de som har dårlig lønnsomhet. Det er da lang tradisjon i å gjøre sånne analyser. Det er omtalt litt i læreboka. Og det går langt tilbake i tid også i Norge, hvor vi begynte med den typen analyser. Og det har vært stor innsats rundt metodeutvikling. Og jeg skal dra dere gjennom noe, men ikke alt. For det er også en ganske komplisert verden, når du skal i dybden på alt. Men vi skal gå inn i noen hovedprinsipper, og grave oss ned i noe av den teknikken, som er en samfunnsøkonomisk lønnsomhetsanalyse. Og hovedtrenden har vært at stadig flere prosjekter underlegges grundige samfunnsøkonomiske lønnsomhetsanalyser. Og disse inngår også som en del av beslutningssystemet. Så er det viktig allerede i starten å skjønne forskjellen på nytte-kostnadsanalysen, som er teknikken for å finne om prosjektet er godt eller dårlig i samfunnsøkonomisk forstand, og finansieringsanalysen. Det er noe helt annet. Finansieringsanalysen, når prosjektet da er valgt, og prosjektet da ender opp med å være et samfunnsøkonomisk godt prosjekt, så kan politikerne si, og dette skal vi realisere, så er det neste, hvordan skal prosjektet finansieres? Da er det mange ulike finansieringskilder. Da praktiserer vi å finansiere noen prosjekter etter kontantprinsippet. Staten bevilger, betaler en del av investeringene, og da er det statsfinansiert med kontantprinsippet direkte over statsbudsjettet. Den andre måten å gjøre det på er å velge bompenger. Da lånefinansierer du veldig ofte i et privat marked, men med fylkeskommunal eller statlig garanti, til en rente som da gir finanskostnader på lånet, men samtidig gir da inntjening fra bompenger til å betjene lånet. Og den tredje viktige kilden, det er hvis det er et fergeavløsningsprosjekt, så har det vært tradisjon for at sparte fergekostnader kan brukes som en del av finansieringen. Sånn at er det 50 millioner i sparte tilskudd, og det varer i 20 år, så har du en finansinntekt som er 50 millioner hvert år i 20 år for å nedbetale et lån som igjen er finansiert i et lånemarked. Dette er for tiden et stort tema for pågående regjering, som ønsker å gjøre noe med finansieringssystemet. Og finansieringssystemet, det har også en samfunnsøkonomisk pris. Og innenfor veisektoren så er det sånn at avgiftssystemet som vi har gjennom bensin- og dieselavgifter,
de har ingen direkte kobling mot finansieringssystemet. Så avgiftene går inn i en pott. Det er bare bensin- og dieselavgifter. Det er årsavgiftene. Det er importavgiftene, moms, registreringsavgift, omregistreringsavgift. De går inn i en felles pott og utgjør nå størrelsesorden godt 60 milliarder i samlet inntekter. Sammen med bompenger som og bompengene er lettere relatert og koblet direkte til finansieringssystemet. Så er ikke avgiftene koblet til finansieringssystemet. Mens innenfor flysektoren så har Avinor alle avgiftene fastsatt av Stortinget, som er pålagt flyselskapene, trafikantene, i tilstrekkelig volym til å finansiere alle Avinors investeringer. Det er et eget AS som tar seg av da finansiering av infrastruktur knyttet opp til flysektoren. Hvordan ligner det på opplegget for påtroppende regjering? Hvor godt følger dere med i de transportøkonomiske endringene? Hva har påtroppende regjering varslet at de skal gjøre? Starte et finansieringsselskap. De starter et AS på vei, som da ligner på Avinor. Hvordan skal de finansiere det? Eller skal de også sette noe i fond? Da begynner de med et fond som skal trappes opp til 100 milliarder. Og da skal avkastningen av fondet øremerkes til det å være investeringer i vei, og blir en direkte kobling til dette AS-et. Hva mer er det de snakker om som ligner Bavinor? Uvisst hvor langt de går. De vil også koble mer av bruksavgiftene direkte til veifinansiering parallelt med bompenger. Og da kanskje med forhåpningen om at da blir inntektene fort så vidt gode at det gir grunnlag til å redusere bompengene. For det er jo også en av sittende regjeringssignaler om at de vil redusere bompengene, som i dag ligger på rundt 12 milliarder, som direkte går inn i veisektoren og er en del av finansieringen i veisektoren. Så med å lage et AS, lage et fond, øremerke noe av midlene på avgiftssystemet som møter brukerne av vei, og legge til at på lånefinansiering så vil de lage et opplegg med at staten i større grad står som låntaker og ikke de enkelte bomselskapene. Hva oppnår en med det? Lavere rente, slik at du får lavere finansieringskostnader. Og denne finansielle endringen er da et forsøk på å få til et AS som vil nærme seg på vei til det å ligne på Avinor i forhold til fly, på å få til mer effektive
finansieringsløsninger. Og det aller viktigste for økonomen, det er å lage et system gjennom ASA som er sånn at når de velger å starte et prosjekt, så vil et AS kunne fullfinansiere prosjektet sånn som de planlegger det i hele byggeperioden, som kan være både 3 og 4 år, i motsetning til dagens system på vei, som er sånn at de er avhengig av en årlig bevilgning over statsbudsjettet, som ofte fører til at du begynner å bygge en vei, som krever gitte bevilgninger hvert år fremover, så har erfaringen vært at mange av disse veiprosjektene da ikke har fått nødvendig bevilgning i tråd med det som er mest kostnadseffektiv utbygging. Så jeg ender opp med at du bygger mindre kostnadseffektivt, fordi at du kan ikke planlegge sikker finansiering i hele byggeperioden. For staten anvender kontantprinsipp, og da har du i prinsippet ingen midler sikkert før statsbudsjettet er vedtatt. Derved kan utbetalingene fra prosjektene endres over tid, mens med den typen finansieringsordninger innenfor et AS, som i stadig større grad skal få tilgang til egne midler, og med anledning til å lånefinansiere, så sikrer du deg en mer kostnadseffektiv utbyggingsprofil. For den avgåtte regjeringen så var dette en hodepine. De hadde mange tiltak som lå inne i forsøket på å få til langsiktig finansiering. Og de var da litt sene til å løfte opp institusjonelle endringer, og derved så har det gått for sent til det å få effektivitet i bygging ved hjelp av mer rasjonelle finansieringsmåter. Det gjenstår å se om de som nå tropper på får det til. Men de tar noen nye grep som for transportøkonomen først og fremst er, vil det da hjelpe når de får en sikker langsiktig finansiering på å få mer kostnadseffektiv utbygging? For veibygging i Norge har fått en tradisjon til å bli svært så dyrt, og vi har ikke klart å få til effektiv veibygging. Det koster simpelthen mer enn det det burde i forhold til den måten vi har gjort det på. Når nytte kostnadsanalyser, og jeg skal snakke litt både om finansiering og nytte kost, men når nytte kostnadsanalysen blir omtalt som å være analysen for infrastrukturprosjekt, så er det riktig. Men nytte kostnadsanalysen brukes også for å prioritere kollektivtiltak. At da er det sånn at det er tiltak i kollektivtransportsektoren, økt frekvens, større busser, om de er samfunnsøkonomisk lønnsomme eller ei, er også en del av en nytte- og kostnadsanalyse. Samtidig som finansiering er et motstykke også der, for der er nytte- og kost beslutningskriteriet om prosjektet er godt eller ei. Finansieringsanalysen er et spørsmål om du får nok penger til å finansiere det eller ei. Da skal vi også gå gjennom et eksempel på kollektivtiltak, og det var en eksamensoppgave for en del år siden som gikk eksplisitt på case kollektivtransport. Da tror jeg at vi trekker pusten, og så tror jeg vil si at før jeg kaster meg over i de neste figurene, så lar vi det bli
til neste gang, sånn at dere nå jobber dere fortsatt gjennom eksterne kostnader i oppgaven, og så leser dere til neste torsdag, det siste kapitlet i læreboka. Da kommer jeg også til neste gang til å legge ved litt ekstra lesestoff på nyttekost, som er litt tilførsel til læreboka på noen case, noen litt mer aktuelle case, som vi titter på som eksempel. Og så leser dere læreboka, siste kapittel, og da slutter vi det.